En frelser er født, en filmfrelser. Velkommen til Filmfrosk påskeedition, Maria Magdalena. En film som tar for seg historia om Maria Magdalena. Eventuelt da påskedelen av Bibelen, kan du si. Man kan jo spørre seg, hvorfor finnes den filmen her? Dette må jo ha blitt filmatisert mange ganger allerede. Jeg tror det er for å putte Maria Magdalena inn i den offisielle historien, liksom. Jeg hadde en del kristendom på barneskolen, og jeg kan ikke huske at jeg lærte noe særlig om Maria Magdalena. Så hun har blitt litt forbigått, kanskje. Ja, det er forskjellige meninger om Maria Magdalena. Hun har blitt kalt alt fra ektefelle til prostituert. Hun var i hvert fall en av Jesu følgere, og var veldig begeistret for Jesus og hva han pratet om. Så den filmen her er nok en liten treat for de kristne der ute, vil jeg tro. Hvis du bare vil ha en del av Bibelen presentert på film med 2018-teknologi, vil du nok like den. Alt ser greit ut, det ser autentisk ut. Fine kostymer, autentiske tror jeg. Det ser ut som en god og gjennomført produksjon, med en profesjonell, om enn kanskje litt platt, visuell stil. Det er ikke gjort noe for å sprite det opp. Og når jeg sier sprit, så mener jeg ikke noe sterkere enn altevin, altså. Det føltes litt som at de har tatt en historie fra Bibelen, og så har de plukket vekk det meste av det som er interessant og spennende, unntatt så vidt litt healing. Og det du sitter igjen med er masse snakk om Gud, litt treig dialog og monolog om kongeriket, the new world, tilgivelse og generelt religionssnakk. Og så sleng på litt gåing og et par dåpsscener, så er du i mål. Hva jeg mener er at det er ikke så veldig mye som skjer her. Mye snakking, rolige greier. Og jeg fikk liksom ikke helt sånn grep om dialogen. Hva snakker de om? Det var litt sånn, ja, jeg hadde forventet å kanskje få noen sånne her, ja, det er sant, ja. Men jeg fikk ikke egentlig det. Noe her har gått litt tapt. Det kommer liksom ikke helt fram hvorfor folk er så innmari ville etter Jesus da. Bortsett fra noen av de som ser mirakler og sånn, men det gjelder jo ikke de fleste. Heldigvis er det solid skuespill. Både Rooney Mara og Joaquin Phoenix er gode. Men her likte jeg definitivt Rooney Mara best. Hun har bare en sånn screen presence som gjør at du bare liker å se trynet hennes, rett og slett. Skader ikke at hun er pen og sånn, men hun har liksom en sånn der... Ja, jeg synes hun passer bra i rollen. Joaquin Phoenix derimot, altså, så vidt jeg husker så er Jesus 33 år. Joaquin Phoenix ser ikke ut som han er 33. Han er 3 eller 44. Han ser litt sånn for gammel ut, litt for værbitt liksom. At du bare skal kjøpe at, se her, den personen her er så gammel som vi sier, og så ser det ikke sånn ut. Ja, det blir litt sånn der... Og Jesus biter negler? What? Guds sønn da. All those goddamn sins, man. Jesus må få seg godnegl. Jeg synes faktisk at hvis en skuespiller har helt nedbitte negler, da kan de få inn en stand-in for henne, eller så kan de bare få han til å slutte å bite negler. Det er en uvane. Og som jeg har lovt å fortsette å klage på, de snakker engelsk. De sier shalom, de ber på hebraisk eller et eller annet gammelt språk, men de snakker engelsk seg imellom. Jesus snakker engelsk, liksom. Sorry, ass. Jeg synes det blir litt snodig. Det er et par smått provoserende scener. Et par ganger så tenkte jeg at ok, nå blir det kanskje litt spennende. Men da kom vi tilbake til det jeg sa om at de har plukket vekk det spennende. For det ting som jeg husker fra den historien her da, det var bare ikke med. Det var bare sånn der, oi, klippa, så har det skjedd, ja. Å, ja. Og så får vi litt mer snakking i stedet for. Litt spoiler, du får se en liten healing-scene. Det må jeg nok si var det kuleste med filmen. Dessverre så er det alt for lite av sånne ting. Den eneste grunnen til at de har laget den filmen her, tror jeg, bortsett fra det å putte Maria Magdalena og fortelle hennes historie, liksom, er jo da å cashe inn på grunn av påske. Det er ikke til å komme forbi. Score til Maria Magdalena. Jeg tror 5 av 10 til Maria Magdalena. Det var litt morsomt forresten. Det var en fyr som jeg så i starten, og så bare tenkte sånn, han var noe kjent med. Og så tenkte jeg ikke noe særlig mer over det, han var ikke så mye med. Men så hørte jeg at han pratet og ropte litt, og så minte jeg meg om noe av det her. You and you, go down to the next level! Er det noen som kjenner igjen det? Det var nemlig han fra Kiss of the Dragon. Tchéky Karyo heter han, uten at jeg vet helt hvordan det uttales. Jeg liker han innmari godt, fordi jeg elsker Kiss of the Dragon. Kommenter, abonner, like eller dislike, så får du ha en god påske da. Easter Bunny!